Velkommen til kunstnermøtet, og takk vi sier det til alle, men takk vi fikk lov til å komme til ditt fine hus og atelier her, litt på landet. Veldig fint sted. Som jeg startet med alle kunstnere i dette serien, vil jeg gjerne starte med din barndom. Jeg var mye hos min bestemor, min farmor, og hun var skredder, hun sydde bunader. Og som regel når jeg var der, så var det å sitte ved siden av henne på en liten krakk, og så sy små nåleputer, eller prøve å sy noe av det samme som hun gjorde, broderte, sånne forskjellige ting. Så der fikk jeg nok utfordre veldig mye med tråder. Hun hadde ofte sånne gulltråder og sølvtråder, alt føltes veldig sånn magisk da. Hun hadde også en vev, hvor jeg gjerne kunne sitte ved siden av og veve og bare se på det hun gjorde. Så jeg vet allerede hvem du endte med. Ja. Så det har jo blitt Joris Rian. Mm. Og det er jo en maler som er veldig oppsatt på musikk og bevegelse og dynamikk i arbeidet ditt. Så fortell meg litt hvordan du og Rian møtes da. Det handler vel kanskje egentlig om akkurat det og det, det formale. Sånn som jeg har skjønt, har så gikk han først i de senere årene som maler over i det abstrakte. Og det synes jeg er interessant selv. Jeg synes vi møtes der på det med å jobbe med abstrakt og det formale i både former og farger. Og hvordan man opplever det visuelle. Ikke nødvendigvis det at, en historie, at du møter en historie som blir fortalt, men du opplever et inntrykk av farger og form og et rom da, at man skal danne et rom, at mine arbeider møter hans sine arbeider i noe visuelt, at man får en visuell opplevelse av det da, var litt fokusert på. Hvordan starter du i din prosess, og hvordan tenker du, hvordan kommer inspirasjonen, og hvordan er de første skrittene i sånn nytt virke? Alle prosjekter henger på en måte sammen, alt er en prosess hele veien, så det er ikke sånn at jeg jobber helt konkret med at det, ja, nå skal jeg ha ett arbeid til den og den utstillingen. En utstilling er bare et slags stopp på veien, og så jobber man videre etter det igjen. Så alt er egentlig en prosess som inneholder tekst. Det å skrive, lese, da går jeg gjerne til historien, hva som inspirerer meg. Da er det gjerne denne tiden rundt 50, 60, 70, 80-tallet, og gjerne i rundt tekstilfeltet, hva som skjedde da. Og materialitet, at det hele tiden, og så dukker det opp ting også, som jeg synes er interessant, og så tar jeg det videre til, og prøver videre med. Men det, akkurat det der med å eksperimentere, da skjer, og det å ta inn gjerne andre fagfelt, eller andre kunstnere, eller deler av historien. Når jeg kan veksle på disse tingene, så oppstår det gjerne møter som jeg kan enten være interessante eller ikke, og så tar jeg det videre, og så er det en sånn prosess hele veien da. Ja. Det er veldig bra. Når vi snakker om prosess, og vi snakker litt om hva du sa før, det er en av de siste spørsmålene, men du snakker litt om kontroll, eller slippe kontroll, ikke som, jeg tenkte bare, Elin, hvis du kunne bare slippe helt kontroll, og Matte gjør noe, hvordan ville det bli? Uten kontroll. Vi dropper kontroll. Go. De arbeidene jeg har gjort det med, så har jeg frigjort meg helt fra veven. Jeg har skrudd opp kroker i taket, hengt renning der, og så tar jeg gjerne med meg materialene jeg har. Tråder, buntvis av tråder, og så går jeg rundt i rommet, og så gjør jeg det helt på fri intuisjon da, og vever. På ett arbeid så tok jeg dette med meg til utstillingsstedet, hadde ingen plan, hang det opp, og så dyttet det opp i taket. Og så kan man på en måte se, ok, hva ble det? Er det en installasjon? Er det en skulptur? Er det, ikke sant? Så definerer kanskje det møte med rommet, hva akkurat det objektet eller arbeidet er. Så tar jeg det med meg ned, videre til neste. Det er en del av den prosessen da. Elin, tusen takk for at du var med til kunstnermøtet. Og takk for at vi fikk lov til å besøke deg her.
Og vi gleder oss å se deg på museet snart. Selv takk. Takk skal du ha. Takk.